Trust in me. Det sies at det å leve som kriminell, det noe trist og vondt, men I vårt trygge velferdssamfunn så det kanskje nok så spennende og utfordrende. Kristin har sett nærmere på den saken. For lovens håndhevere kriminalitet et stort samfunnsproblem, mens for andre dette en livsstil. Og hvordan livet som kriminell? Nei, altså... Det jo greit nok det, men du kan si det jo ikke så mange igjen av oss da. Så det ikke så mye penger å hente I det lenger heller, så det blir jo mest for kosen. Det gjør det. Hva slags kriminalitet bedriver du? Nei, det jo stikket fra regninga da. Litt småbrekk og tjuveri og smugling og sånn. Det Norge rundt, eller? Nei, det NRK 2. Hvordan begynte løpebanen din? Nei, altså jeg har jo hørt til de som gikk gradene da, så det begynte jo med... Ljuging og banning, og fortsatte med røykinga og drekkinga, da, så ble det turing med kvinnfolk. Hvordan det I dag? Nei, altså, jeg synes de unge da, de har det for godt, og så ser de for mye på TV, så nå skal de jo myrde med eneste gang. Det fælt å si det, vet du, men det jo enkelt av de som ikke vet hvor hovedpulsåret går engang, så det jo ikke rart det blir mye skader av det heller, så det. Og så skal de bruke pistol, og de vet jo ikke hvordan de skal håndtere kniver eller noen ting lenger, så... Nei, de har det for godt, ungdommen, altså. Trond Henriksen, det våpenet her, det har du brukt på ordentlig, det? Ja. Ikke dette våpenet, Nei. Men et tilsvarende våpen? Ja, jeg har det. Jeg har... Mot andre mennesker? Ja, det har jeg gjort, faktisk. Hva foregår oppe I hodet ditt, da? Da man ganske redd når man holder dette her. Du redd når du står og retter imot? Ja, det kjemperedd. Redd for at jeg skal skade noe, for det veldig voldsomme greier. Ja, du tenker på det? Ja, jeg gjør det. Men likevel? Jeg rana en bank med vannpistol, da, for å si det sånn. Så det ja. Men du gjør det, altså. Du veldig redd for det. Jeg veldig redd for våpen. Jeg har veldig stor respekt for det, og vet hvor stor skade det kan gjøre. Men det noe fascinerende ved det også? Ja, det vel derfor vi har laget det, tenker jeg, eller beholder det. Ja. Det veldig stor, du har veldig stor makt når du har det. Ja. Du... Bare altså da fikk betegnelsen Norges farligste mann, du? Ja, synes jeg veldig urettferdig betegnelse, men ja. Sånn det en gang media. Ja. Senere så ble du kjent etter at dere laget filmen Store gutter gråter ikke. Men hva bakgrunnen har startet du liksom den, hva skal jeg si, den kriminelle karrieren eller løpebanen din? Ja, når jeg startet den, det er kanskje litt vanskelig. Det kan begynt allerede veldig tidlig. Jeg husker... Det spørs jo det omgivelsene som liksom på mange måter med på. Det første gærne du gjorde? Ja, det var jo å sparke inn fotballen gjennom vinduet til fru Evensen, det. Ja, men. Og da ble jeg stemplet som en ramp og slamp og alt det greiene der. Men det første gærne jeg gjorde, det var vel å stæle en japp, tror jeg, en gang I tiden. Det har jeg også gjort. Ja. Naska I butikken. Det var sånn det begynte, så, som sagt, med sikkert. Og så endte det opp med sykler og biler og... Du stoppet ikke med deg? Nei, jeg stoppet ikke. Og da, så kom du I fengsel, eller hva skjedde? Bare institusjoner med eneste gang, eller hva? Nei, jeg havna I fengsel 14 år gammel. Ja. Og da, det var en ganske sterk opplevelse. Mm. Og da satt jeg, fikk jeg 6 dager varetekt, og syntes det var veldig lenge. Og da husker jeg kom inn I fengsel, og da var jeg liten og redd. Og... Ja. Men likevel? Da, ja, likevel. Så fortsetter du? Fortsatte da, ja. Ja, det ble jo sånn, altså fengselet jo en form for videregående skolekriminalitet. Altså etter hvert så ble jo, jeg droppet ut av skolen og sånn, og fant jo andre steder og andre miljøer som jeg følte meg mye tryggere I. Mm. Men var det noe som inspirerte deg? Hadde du noen forbilder? Ja, det hadde jeg. Jeg hadde, de finnes ikke lenger dessverre. men de gamle gutta som... Ja, det er kanskje ikke noe å le av, men... Nei. Men det de hadde litt stil den gangen jeg var jo... Likte jo liksom de Olsenbanden og sånn, det synes jeg var veldig stilig, og de gutta jeg så opp til inne var... Kjell og Egon og disse... Ja, de hadde litt stil, ikke sant? Og de skadet ikke noen, og de liksom tok penger fra rike institusjoner, litt sånn Robin Hood-aktig. Ja.
Og det er klart at det fascinerte meg også. Og det var jo enkelte av de gutta innenfor, som hadde jo litt rykte på seg, som gikk med en kaviartub i lomma med dynamitt i, og bor i en pose og fløy rundt og sprengte pengeskap. De var forbildene mine. Men vil det si at det var et håndverk? Ja, det vil jeg si, i hvert fall i de miljøer jeg var i da. Det var veldig respektert. Ja. Men det har forandret seg. Det er ikke den stilen over det, eller? Nei. Har det forfalt? Har håndverket forfalt? Ja, håndverket har nok forfalt. Det har blitt mye mer voldsomt, og narkotika spiller jo en stor rolle inn i dette her. Ja. Folk mister jo både hemninger og moral og etikk. Ja, det jeg er opptatt av dette her. Hva slags etikk har egentlig lovbrytere, sånn i forhold til det å gjøre gærne ting? Ja, det spørs jo hvor langt man egentlig har dratt seg ned i rusmisbruket, det tror jeg. Altså, er man skikkelig ut på heroinkjøret, så har man ikke noe moral. Da sterner man gjerne penger fra bestemoren sin. Ja. Mange som gjør det. Men før heroin og før all narkotikaen ble avgjørende? Mm. Ja, vi for eksempel, vi skulle aldri rane gamle damer. Nei. Vi gjorde aldri innbrudd i private boliger. Men vi kunne godt stjele private biler, det gjorde vi. Men vi hadde liksom litt rann i hvert fall da. Selv om det høres litt merkelig ut, men litt hadde vi. Ja, så du hadde litt sånn Robin Hood, og skulle ikke... Men var det greit å stjæle fra veldig rike folk? Ja, vi gjorde innbrudd på kontoret, sånn, jeg vet ikke hvor rike folk som eide seg kontorene var, ja, men nei. Penger i pengeskapet hadde de i hvert fall. Ja. Spenningen? Ja, den er viktig. Ja. Og det var vel den som dreier meg også i ungdomsårene, ikke sant? I forhold til det med å stjæle biler og kjøre fra politi og... Ja. Det ble veldig adrenalin, fikk jo veldig høyt adrenalinkick ut av dette, ikke sant? Ja. Så sitte bak en bil og politi full rulle etter og synes ikke det var... Helt action, det er som film? Ja, det var som på film. Men og det fenga jo veldig for meg når jeg var ung, synes det var liksom spennende. Og så handlet det også om status i det miljøet jeg var. Ja. At jo mer gæren jeg var, ikke sant? Jo mer anerkjent trodde jeg ble blant de andre. Ja. Så det var en viktig, også viktig årsak til at jeg gjorde mye dumme ting, altså, mye sprø ting. Men du, altså, hadde andre i miljøet sånn at det gikk i andre retninger, at de havna på som politisk bevisst, eller altså, brukte den energien i andre retninger og sånne ting? Tenk på som var kriminelle. Ja. Om de havna og ble politikere eller ble politisk bevisste. Altså, jeg har jo blitt det selv da, etter hvert. Ja, for du snakket om at du leste Bjørnebo, du var inspirert av det. Og... Ja, det er spesielt på siste dommen nå. Så jeg sitter i 8 år inne, og da når jeg var 22 år, for 8 år siden, så fant jeg at ord var veldig viktig. Ja. At jeg la merke til at fanger som ikke kunne ordlegge seg ordentlig, jeg fikk mye lettere isolasjon enn folk som kunne ordlegge seg bedre. Altså, du kunne kalle direktøren rasshøl på mange måter, og de som ikke greide å ordlegge seg ordentlig, de gikk og ble isolert. Det er mye spenning i å leve på den gærne siden av loven, men det kan vel være en del spenning ved å være en av lovens håndhever også? Ja, helt sikkert. Når vi skal gjøre og yte noe ekstra, når vi setter et krav til kroppen vår, da kommer stressmomentet inn, og da er det fint å være trent. Derfor er det så viktig med trening. Er dere enige? Yes? Herre, hva faen gikk jeg ned? Helvete! Fort! Hvor fingeren her? Fort! Vi må telt til 100, fort! En! Høyre! Høyre! Fort! Jo bedre signalmang dere gir, jo større sjanse har politiet for å pågripe vedkommende. Det vil si at vedkommende som utfører ranet, han står i registrene til politiet. Det er bare for de å få nok opplysninger, så de kan få samlet han sammen. Så et signalmangskjema bør forefinnes veldig lett tilgjengelig. Og sjåføren, han kommer alltid å sitte foran med motor i gang. I første gir, og er han klar til å kjøre. Automat bak 2, han oppdaterer fronten. Og eneren, det kaller vi for leder, han tar seg av VIP. Ah! Ah! Ah!
Hva er styrkene til en jente i dette yrket i forhold til menn som ofte er litt fysisk sterkere? Det er ikke noe å si egentlig, for det går mer på at du skal bruke hodet ditt og du skal liksom klare å se hva som skjer. Og det hjelper ikke om du er en muskelbunt hvis du ikke klarer å tenke ut hva du skal gjøre, liksom. Sånn, hvis det oppstår en situasjon. Hva er den store drømmen? Hvem kunne du helst tenke deg å passe på? Nei, ikke spørre. Ikke peiling. Så langt har jeg ikke tenkt engang. Nå går jeg her, for jeg synes det er innmari gøy, og ja, det er en positiv forandring i hverdagen, liksom. Bare kom ned. Det er ikke leo, da. Nei. Ja, velkommen i senga, Tore Torell. Takk for det. Du driver også med juks og fanteri og litt sånn... Ja, men vi blir ikke fengslet, vet du. Nei. Det er fordelen for oss. Du kan til og med leve av det? Ja, det går jo helt. Og klart det? Ja, klart det skulle bare mangle. Ok, vi så at litt juks og fanteri. Ja, det er veldig... Jeg tenkte det var veldig naturlig for meg å ta på lommebok. Ja. Jeg har sluttet. Du har sluttet meg, ja. Nei, jeg kan trøste deg med at du har ikke så mye inn heller. Ja. Så jeg har vanligvis med meg litt sånne lapper, hvis det er fine, så skal jeg vise det etter hvert. Og så er to sjekker, det er alltid greit å ha i tilfellet med å gå tom. Men det beste her er at jeg bruker disse blanke lappene til å lave penger. Det er det som er. Legger dem sånn også, og får et par sekunder på seg. Så, nei, nå er vi for unøyaktig nå, altså. Beklager, sånn skjer av og til at man er litt unøyaktig. Skal man ikke være, man skal legge den nøyre. Utrolig. Sånn skikkelig ordentlig nå da. Ikke skli nå da. Ikke skli. Sånn, der, ja. Nå hjelper det vel litt på. Ja, nå ble den bra. Nå var den bra. Sånn. Nei, faen. Vi bruker også til å veksle med disse her. Veldig fint, du reiser jo en del. Det regner pengepressa. Ja, det er jo det, det er det. Derfor jeg overlever på dette her. Skal vi se hvis vi tar ut den. Nå skal vi... Fikk jo ikke litt fransk ut nå, tror du? Jeg tror vi har litt fransk her. Ja, da. Ja, men det er ikke bare Frankrike man reiser til når man er ute med jobben her. Man reiser jo mange steder. Prøver litt mer veksling her, vi tenker. Ja. Skal vi se. Her har vi litt forskjellige å gå på. Skal det være for noe? Nordkorea? Finland? Har du samlet opp etter å ha vært på turné, dette her? Dette her? Tryller vi frem annen hver dag, det. Det er bare å forsyne seg her. Det er ikke veldig mye verdt. Men jeg bruker alltid sjekken også, det bruker jeg spesielt hvis jeg skal til staten og sånt, da bruker jeg sjekk nesten alltid. Det er jo så mye greier, så får man litt grann dollar å gå på også, ikke sant? Så der har vi litt. Ja. Så ingen grunn til å gjøre noe brekk for meg. Men det er mye fusk og fantere i de fleste bransjer, tror jeg. Nå skal vi se nærmere på noen som driver og nasker fra andre kunstnere. Hva er egentlig sampling? Det vil si at jeg tar opp en hvilket som helst lyd digitalt. Nesten som en båndspiller, og kan legge den ut på keyboardet på synten min. Og der begynne å behandle lyden. Og omforme og stokke om. Jeg prøver å behandle materialet sånn at det kommer ut bedre enn det opprinnelig var. Det er noe av ideen med det jeg driver med. Da må vi søke på rettighetshavet. Brønnbo, hva er det du heter? Nei, det blir feil. Haha, du har masse verkt, du. Ja. Er det mye sånne ungdomssynde, dette her, eller? Det er sånne ting jeg gjorde når jeg var veldig liten. Ja, babyplanet og sånn. Ja. Vi arresterer han ikke, men vi sier til han at... Har du noen spurt om lov til dette her? Og det må du gjøre først. Spør du denne her James Brown eller hvem det er om tillatelse, og så, hvis du får ja til det, og så må du spørre plass for produsenten. Og hvis du får ja til fra begge de to, så sier vi. Ok, pøs på. Er dere tante Sofie eller politimester Bastian? Nei, jeg synes vi er ganske Bastian-aktige, vi altså. Det er jo hva du må love deg. Du skal ikke skade andre, du skal være god og snill, og for øvrig kan du gjøre som du vil. Det er jo i det øyeblikket du går ut og skader andre sine interesser for sitt verk, både økonomisk og moralsk. Det er da det du bryter med opphavsrettens ånd og regler. Ja,
Målet er å bruke noe kildemateriale for å skape noe helt nytt. Altså ta en, for eksempel en sekvens, en trommesekvens, bryte den opp og gjøre noe helt nytt med, som den opprinnelige personen som lagde det ikke var i stand, eller ikke tenkte på i øyeblikket. Hvis jeg synes det er litt for likt, så skriver jeg brev til deg, og så sier jeg at ja, nå, jeg synes dette er veldig likt, har du en forklaring på det? Og hvis du har god forklaring, så er det greit. Hvis du har dårlig forklaring, så sier du at nå er det for likt, det er greit. Da må du nok oppgi den andre som en passmann. Hender det at du har lyst til å ta en artist du ikke liker? Ta et utdrag, og så lage noe helt annet ut av det? Nei, det har jeg ikke gjort hittil. Kanskje jeg skulle begynne å gjøre det. Nå setter du han på villige ideer. Fy! Tore Torell, du har vært i fengsel du også, er det ikke det? Å, jo da. Jeg har vært på Gila, på Ullernsmo og på Botsen. Ja, du har gjort mye gærent. Ja, det var jo ikke så mye gærent derfor at jeg var der, mener jeg. Nei. Det var vel egentlig for å glede de som satt der, ja. Eller kanskje var en del av straffa, jeg vet ikke riktig. Ja. Spør du velge oss på å se det? Det er jo sammenheng mellom det der å drive med triks og sånne ting, og andre litt mer... Ja, det har posisjon i hele tatt i forskjellige steder i samfunnet. Det er mange av de innsatte også har bygget seg opp en veldig fin posisjon der inne, ikke sant? I fengselen, slik at han, den og den er sjefen der, og han er så mye respekt både for, som du sa i før, med faget i gamle dager. Og sånn som de er i dag, man har alltid ledere som man kan altså bygges rundt da, i fengselen. Ja, men du nevnte tidligere for meg at en del av disse her folket er om ikke tryllekunstnere, så er det skuespillere. Ja, klart det er. De bygger jo opp sin rolle, de også. De har behov for det. Til å dekke inn en rolle, er du ikke enig? Jo, det er jeg helt enig. Vi er kanskje noen dyktigste skuespillere, i hvert fall når du sitter i et politiavhør. Da spiller man på hele registret. Ja. Og da er den ene løgnen mer verdt enn den andre. Ja. Og da er det om å spille med, for å overtale han politimannen at det jeg sier er sant. Ja, som sagt, jeg har vært der. Ja, men du sa også dette her, at du får, altså du regisserer, for du er ikke bare skuespiller, du driver også og regisserer, ikke sant? For du har det opplegget der ute, og så når du kommer tilbake, så får du liksom applausen da, hvor bra du var. Ja, i fengsel, mener du? Ja. Ja. Vel, det spørs jo hva du har gjort da, men det er klart at... Hvis du har gjort noe som er litt elegant? Ja, da får du liksom, ja, det var bra, og anerkjennelse, du får det. Det blir et lukket miljø som fungerer akkurat som det gjør ute i samfunnet, bare på en annen måte. Jeg tenker ofte på fengsel også, som hva som skjer på et cruise-skip, hvor man setter masse folk i to uker, så får du et sånt rangsystem med en gang. Ja. Og det samme gjør man i et fengsel også. Og så er de så snille, de er i fengselet. Da har jeg ofte tenkt på hvorfor jeg er så jævlig snille i det fengselet. Men det er fordi de er så slemmere meg ute, så når jeg er opptatt, så sitter de der, så er de snille, de er hyggelige. Altid møtt så hyggelige, greie gutter jeg som jeg møter når jeg er på fengsel, tror jeg. Det er jo hyggelig ute, og det er jo et andre ting som liksom har gjort dem til at de har blitt sånn som de er. Men i utgangspunktet tror jeg de fleste som har hamnet litt på gæren siden er ganske ordentlig til folk også, ellers. Ja. Det virker jo sånn. Det har ikke alltid vært like veldig lykkelig. Men de setter jo veldig pris på det, vet du, Tore, når du kommer i fengsel og får litt brekk i hverdagen. Det er noe annet enn... Ja, det gir deg applaus, da. Ja, vet du, jeg er jo jævlig røff når jeg på en måte. Jeg husker siste år på Botsen, eller i hvert fall flere ganger. Jeg husker at jeg har en veldig bra åpning. Hvis jeg er der på en julaften, for eksempel, så sitter jo de igjen som ikke har fått perm, ikke sant? Og de er passe sure og grinte, så de sitter litt på siden. De er tvangssendt inn der for det som er underholdning. Og da pleier jeg å gå inn og så sier jeg, god dag, amatør. God dag, god dag. Alle vi andre er ute. Og det holder det, altså. Da blir det liv i dem, og de kommer i gang på den. Ja. La jo litt sånn fengslende forestilling, som han sier. Ja. Han har et par fugler som er fengselsfugler, og litt sånn forskjellig, så blir det litt sånn. Men tilbake til, vi kan ikke behandle kriminalitet og sånne ting som dette her bare som spennende og moro. Fordi det har jo et langt alvorligere aspekt ved seg også, ikke sant? Det er jo offer og det ene med det andre. Men hvordan har du klart å komme ut av dette her, Trond? Og det er jo... Jeg har jo vært igjennom en rehabiliteringstid på Tyrili i 2 år. For det var narkotikaen som var det vanskeligste å komme ut av? Eller? Ja, jeg trodde det. Altså, narkotikaen er en ting, men det er alt det andre rundt også. Du skal bli ferdig med narkotikaen, så må du bli ferdig med de vennene som har fulgt opp gjennom året. Så du kan jo ikke sitte i en stue og se på andre sitter og junker heroin. Så du må bryte kontakt med de.
Og så må du opprette et helt nytt sosialt nettverk, så det er ganske mye som skal til, og det tar veldig mye tid. Og det er derfor det også er så veldig få som greier det, for det er ikke bare det å komme ut av dophelvete som er det enkleste, det er alt det andre også. Mm. Og det er klart at det er ganske alvorlig, det har store konsekvenser for samfunnet og for enkeltmenneskene rundt. Mm. Men etter at du ble filmstjerne for en vrykk... Stjerne, fælt ord. Ja, du likte ikke det? Nei, jeg likte ikke det ordet. Det er liksom stjerne, jeg synes ikke... Det livet jeg har levd har på mange måter vært... en veldig destruktiv levemåte, og da synes jeg det stjernestatus for det synes jeg ikke er noe bra. Nei. Men at folk bryr seg om filmen og har gjort inntrykk, det synes jeg er hyggelig. Du blir jo et eksempel og til etterfølgelse. Ja, jeg håper at jeg er et forbilde for noen i forhold til det å komme ut av det rushelvetet de har satt seg. Hva gjør du nå, sånn konkret i forhold til det? Jeg reiser, nå reiser jeg rundt på skoler i regi av Nei til narkotika og Oslo kretsfengsel og driver med forebyggende arbeid. Prøve å forklare ungdommen konsekvenser av feil valg, hva en liten flørt med ting kan føre til, og hvor lett det er å komme inn, og hvor vanskelig det er å komme ut. Men når du sier en liten flørt, er det sånn med den sketsjen til å begynne med, det begynner med juginga og banninga, og så er det drekkinga, og så er du ute på... Altså, er det ja. Å begynne med et lite drag av en sigarett? Eller... Ja, altså, nå bruker jeg ordet kan, da, ikke sant? Ja. Fordi at det er ikke nødvendigvis om man blir herrenis fordi man røyker hasj, eller fordi man begynner å røyke eller noen ting. Ja. Men det er klart at holdninger generelt til ungdommene har en sånn litt i blaffende ting, så er det lettere etter hvert å bryte grenser, ikke sant? Det er klart at når man begynner å drikke alkohol i 15-årsalderen, så er det lett å prøve andre ting under... Mm. Den bruselsen. Tore, du har også ikke vært mors beste barn alltid, du eller? Nei, jeg hadde klart en oppveksttid, det som var ganske røft. Jeg var også på Sinsen, vet du, så da måtte du prøve å hevde deg blant gutta, jeg også. Ja. Så jo da, vi lånte vel noen biler som av og til vi også, det hendte det. Men vi var snille, vi satt dem alltid tilbake i gata der hvor vi, det som stod i håndkortet, så du, han bodde der og satte vi en gata ved siden, eller ja. Ikke nærheten, så fyren ikke skulle lide noen nød, liksom. Ja. Så jo da, han har vært med på gærne ting, det har vi vel alle, har vi ikke det? Jo. Altså, vi har jo... Men du fortsatt ikke? Du, Det var noe som en periode det, mens du vokste opp. Men du sa løpetid. Noe annet tidligere til meg, det var det at hvis forbryterne hadde vært mer spontane, så hadde de funnet glede ved hverdagen. Mm. Hva mener du med det? Jo, jeg tror at det er såpass mye ting som er spennende i hverdagen generelt sett, så man må ikke oppsøke sånne helt ekstreme ting. Når det gjelder sånn som forbrytelse og videre. Men jeg har inntrykk at det er veldig mange av disse som opplever virkeligheten så veldig skjevt. Og av den grunnen går ut og blir med på hva de tror er tøft i det lille nærmiljøet de er i. Ja, det er en sånn prestasjonsjag i ungdomsgjengen, ikke sant? Og da er det ofte, enten så hopper man i fallskjerm, eller så kanskje man stjeler en bil og finner på mange gære ting. Jeg er litt enig med at det finnes mange andre, mer attraktive ting i hverdagen enn å gå og sitte... Vi kaller jo han noe junkie heroin, altså. Ja, det vil jeg. Da går man ikke på. Mm. Flott, men Tore, vi må se et siste nummer. Er vi ferdige alt? Jeg har ikke noe nummer, men jeg tenkte jeg skulle gå ut og ta meg en røyk. Ja, men ikke her. Får vi ikke lov til her, altså? Nei. Men det er jo dårlig. Det må jo være like sprek som det andre kanalen. Kom igjen. Jeg trodde at vi skulle kunne ta en røyk når vi ville. Nei, unnskyld, sorry. Det går av og til sånn med tryllkunsten at vi... Nei, jeg tror jeg gir opp dette. Vi får ta den etterpå. Ja. Ok, nå skal vi se på noe helt annet. Gatas parlament. Hei. Hei. Vi lager ikke senger, jeg frenger for å få utvandrer. Vi lager låter om det vi kjenner. Ikke for å selge skiver eller oppa flere venner. Men for å få fram det vi må ha sammen. Mot rasisme, kapitalisme og kvinner for å arbeide makt. Vi mener noe om alt, så hvis du spør om hva vi mener. Så kan vi sitte her og synse om barnehage sand og kontra barnehage grus i flere timer. Og stort sett så er vi imot det. Det er liksom det hete tipset da. Vi driver også med musikk for fremme av revolusjon da. Altså for å få folk til å innse at det er noe gærent og noe kan gjøres liksom. Jeg kjørte ned sånn sklie, ikke sant, når jeg gikk på barnehagen. Og så trynet jeg på sklia, så dunket jeg huden i sklia, så begynte jeg blø opp i hodet. Så sto jeg inne i barnehagen, så sto de og tørket blod ut av meg, så sto alle de andre barna rundt og lo, ikke sant? Da var det klart. Ja, men fikk du ikke trøst og klem og sånn? Når politiet banker vanlige folk, så mener vi at det er vanlige folks rett å forsvare seg, liksom. Og det gjør politiet ganske ofte, da. Hva er idealsamfunnet for dere? Idealsamfunnet er jo... Idealsamfunnet, poenget er at nå, sånn som det er i verden nå,
så har folk det alt for dårlig i forhold til hvor bra folk kunne hatt det. Ikke bare det at folk har alt for dårlig, folk stort sett dæver, ikke sant? Flertall av jordas befolkning driver og dør hele tiden. Det er litt underlig det, mens vi driver og dumper mat andre steder i verden, liksom. Så idealsamfunnet er vel at folk skal ha det bedre. Vi bruker internett aktivt til å nå ut til mye folk, ikke sant? Så det... Og det, altså, ikke sant, vi sprer politikk på den måten. Via bandet, liksom. Systemet gjør at alt for mange mennesker må lide. Ned med kapitalismen, det er på tide å si det. Systemet er styrt av penger, og hvis du ønsker skal forbli det, så har du stilt deg selv på feil side. Nei, det mente det var min skyld at jeg hadde sklidt ned sklida, da. Det er jo helt urimelig å si. Jeg ser jo hva som barnehagen er. Ja, akkurat som jeg skrev inn i, jeg er sklige frivillig, ja. Så det er grusen sin feil, ja. Jeg mener dere at barnehagen er en slags sånn diktatur for barn? Hvis man mener at noe er gærent, så er du nødt til å gjøre noe. Du kan ikke, å faen, hele kjøkkenet mitt brenner. Hva gjør jeg? Jeg setter meg ned, ikke sant? Da gjør du noe, ikke sant? Hvis bilen din har sluttet å virke, så reparerer du den. Hvis verden er for fult, så må du gjøre noe med det også. Da er ikke det å gjøre, er ikke å spise iskrem, liksom. Nei, de spørsmålene er boykott, jeg. Skålet går mye ut på du har mening i livet. Har noe, liksom, du har et liv som er bra, og både sånn fysisk og materielt. Men også du har mening med hva du gjør, hva du driver med. Du kan ha en jobb som du synes er all right. Du ikke går hjem hver dag og er deppa, ikke sant? Du bruker tiden din på noe du mener er kult. Egentlig så er vi jo for barnehager, da. Ja. Egentlig så er vi forferdelig for barnehager. Ja, barnehager er kult. Så det er liksom problemet da, vi har en del liksom... Barnehager på barns premisser da. Ja. Du, Lars, i helgen så opplevde jeg noe helt kriminelt. Må, får vi høre. På lørdag så dro jeg til butikken for å kjøpe noen øl. Ja, det er ikke så veldig kriminelt å kjøpe øl, da. Nei, men hør da. Så betalte jeg med en 500-lapp, ikke sant? Ja, 500, øl for 500 kroner, da begynner det nok så kriminelt. Nei, jeg fikk vekslepenger, og det var da det skjedde. Ja. Jeg fikk denne 200-lappen her. Ja, så du fikk tilbake? Ja, jeg ble lurt. Den er falsk, ikke sant? Ikke hvert papir den er kopiert på en gang. Den falsk? Ja. Ja, men Kristin har jo alltid sagt at du må gå til optikker, altså.